Vinteren kom plutselig, og da må vi ut med stengene. Hjertelig velkommen til Fiskeskolen. Ikke dette de hadde meldt i det hele tatt da. Men det er jo en klassiker når du fisker på høsten på Vestlandet. Vi har meldt rolig sørlig bris. Vi fikk østavindskuling. Det var ikke det lett å gjøre noe fornuftig. Planen var jo å reise inn i Førdefjorden. Der er jo et sånt planlagt gruvedeponi. Utenfor der er jo mye sei og lange. I og med at veier ble sånn som det ble nå, så prøver vi oss litt grunnere, litt lenger ute. Førdefjorden er jo en fiskerik og artsrik fjord. Nå satser vi på at det er litt egnet fyll. Det kan hjelpe oss å få gode retter. Da har vi gått oss opp i et gammelt bruk. Dette har stått her i årevis. Så nå er det viktig å prøve å få dette her opp. Spøkelsesfiske er jo et kjempestort problem. Det er jo bruk som blir stående og fiske etter nesten evig tid. Uten at det blir røkta. Så det er utrolig viktig å få sånn opp av sjøen. Hvor langt det var. Det som vi drar på nå, har vi fått opp. Sikkert rundt 100 meter med tjukkt tau. Og her kommer det en garnlenke. Et helt dypende garn. Dette har sikkert stått her i årevis. Men som ser her, første fangsten. En krabbe. Mangler halvparten av bein og klør. Men er i live. Så disse her spøkelsesgarna, de fisker videre. Selv om de er tapt i havet, så er ikke de tapt for alt. De er forferdelige redskaper som blir liggende i sjøen. Fortsetter å fiske i årevis. Nå gjelder det bare å få opp dette tunge feleskapet her. Så vi ser hva som står i det. Få det ut av sjøen. Det er det viktigste av alt. Så forhåpentligvis er det ganske tomt. Men jeg frykter vel at det ikke er det. Sitter midt inne i en stygg floke. Ikke sjans å komme seg ut på egen hånd. Så det som også skjer med disse garnene er jo selvfølgelig at de fanger fisk. Den dauer jo relativt fort. Men så går krabbe og hummer og andre skapninger bort for å spise den døde fisken. Så sitter de seg fast. Så står de der og seggpines. Det er jo den verste måten å gå på. Derfor er det ekstremt viktig. Altså dersom en mister redskap, prøv å sokne etter det. Få det opp så fort som mulig. Finner du det ikke selv, ta kontakt med Fiskeridirektoratet. Så har de god dialog med blant annet dykkeklubber. For å få opp spøkelsesredskapene. Ny krabbe. Levende den også. Altså basert på det. Basert på utseendet på dette garnet så kan det ha stått i sjøen i flere år, for alt jeg vet. Det hang i et tynt tau. En liten gammel flytekork. Umerket selvfølgelig. Ulovlig det også. Kan hende var dette garnet sottet før det var påbudt å merke redskapen. Uansett. Nå forsiktig spinner de.
Og det er flere garn også. Det er en lenke. Tung som bare faen er bra på. Men oppå det. Da var vi i gang med garn nummer tre. Vi må bytte litt på hale her. Det er rimelig tungt. Med 100 meter tau og x antall garn. Så det er godt. Vi er alvorlig godt trente. Det er jeg for helt sikker. Nå er vi på gang nummer 5 her. Det her har stått i umiddelig tid å fiske. Det er på høy tid å få opp av sjøen. Det er alltid brunnet. Så kan jeg da begynne å tenke på hvor mye som er her nede, som ikke blir tatt opp. Her er gang nummer 6. Det er ganske dårlig opplevelse hvis jeg skal opp sjøen. Stilig. Større som en håndball. Ja, den er ganske stor. Der! Nå var dagens gode gjerning fullført. Og sterkere har vi blitt da. 6 spøkelsesgarn, tatt opp av sjøen. En god feeling å få opp dette dritt her. Så da får vi oppfordre alle om å gi beskjed hvis det er mye garn eller tegne. Sånn at det går an å få opp igjen, så ikke det står og fisker i mange, mange år. Wasting time.